har vel kanskje sett en politibil og møtt konstabel I sin uniform. Men ingen bil som lille Pelle. Han liker fart og ula som en storm. Sjåføren hans heter onkel Richard og har en bil som I kjempeform. Hans navn det Pelle og kjører på vei og gate. Han svart og litt hvit og 3 meter lang. Men det rare med han at han kan prate. Han kan tenke og flir og tralle en sang. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Nu det igjen tid for han Pelle og han Richard. Sist fikk dere høre hvordan det gikk da politimesteren og de andre politifolkene ville at han Pelle skulle lakkeres om I de nye fargene til politibilene. Han Richard protesterte alt han kunne, men det hjalp ikke. Så han Pelle stakkars så seg nødt til å rømme. Han gjemte seg I politimesteren sin garasje. Og nå det fullt av politifolk utenfor garasjen, og de på leiting etter han Pelle. Pelle, hva gjør du her? Hysj, jeg har jo gjemt meg her. Ja, men du jo I politimesteren sin garasje. Ja, det hjelper ikke, jeg kommer ikke ut selv om det var kongen sin garasje. Richard, hva gjør du her? Ingenting. Jeg bare ser om det noen I garasjen. Han Pelle som står her I garasjen? Ja, det han Pelle. Men han nekta å komme ut. Så var det altså sant, han hadde rømt på egen hånd. Hva skal jeg gjøre? Jeg må jo ha bilen min her I natt. Ja, hvis du går på andre siden og prøver å få bort de politifolkene som står der, så skal jeg prøve å få han Pelle til å åpne døra. Dere kan ta fri fra leitinga I dag, og heller kjøre en runde I byen og se etter tyver. Så skal han Richard og jeg prøve å lete videre etter han Pelle. Pelle, kommer du ut snart? Jeg kommer aldri ut. Han kan snakke. Han Pelle kan snakke. Du skal få ny olje på motoren og 20 liter med superbensin på tanken din, Pelle, hvis du kommer ut. Jeg vil heller sulte ihjel her enn å bli omlakkert. Pelle, kom nå ut. Kanskje hos Sally kommer snart. Og da skal ikke du stå gjemt inn I en garasje. Jeg kommer ikke ut om det så står 30 sykebiler utenfor, og om alle heter Sally. Hvis jeg kommer ut, så tar dere bare og sprøytelakkerer meg. Det. Pelle, du skal få lov til å være hvit og svart hele livet. Det helt sikkert. Ja, det helt sikkert. Dere lurer meg vel ikke? Nei, Pelle, jeg lurer deg ikke. Sånn, Pelle. Nå du akkurat som før. Han Pelle ble så sliten etter at han rømte fra lakkeringsverkstedet at han søvde langt ut på dagen. God morgen, Pelle. Du våken? Hvis du våkner nå, så skal vi kjøre til en bensinstasjon, så du får det frokost. Deilig smøroljekrem. Du ikke deg så trøtt. Kan ikke jeg få ta middagskvilen med det samme?
kan ikke ta middagskvila nå. Nei, i dag skal du og jeg ut på radarkontroll. Jeg vil ikke ha noe ut. Du kjedelige kjetting. Det høres gørret ut. Vil du ikke arbeide i dag? Tror du bare er en lekepolitibil? Æsj og krasj og alt det der arbeidet. Åh, jeg savner hos Sally. Det var så mye artigere før. Du, Rikard, hva er forresten en radarkontroll? Jo, en radarkontroll, det er nemlig at Pelle. Han Pelle er fremdeles litt sur når de kjører av gårde. Ja, jeg har en kjempeidé. Stakkars mann. Rikard, vi skal samle inn penger til en ny sykebil til nabobyen vår, og da kan jo Sally komme tilbake, og så kan vi være i lag igjen. Hæ? Har du fått rusk i forgasser, Pelle? En sykebil koster jo masse 1000 kroner. Ja, men vi bruker bare pengene som vi får inn på radarkontrollen. Det gir vi til sykehuset, og så kan de kjøpe seg en ny sykebil, Svipp. Han Pelle er så fast bestemt til å gjøre det slik han har tenkt, at han Rikard må stoppe og forklare at det ikke er de som bestemmer hva pengene de får inn på radarkontrollen skal brukes til. Det er jo ikke våres penger. Og vi kan jo ikke bare ta de for å få Janne og Sally tilbake. Jeg tar skylda, og jeg går gjerne i fengsel i 2 dager, bare jeg får Sally tilbake snart. Han Rikard må gi opp og diskutere med han Pelle, og han går med på å gjøre det som han Pelle har foreslått. Men da må det være sikkert at du tar skylda, Pelle. Når han Rikard har satt opp radaren, så er det bare å vente på de første fartssynderne. Og det varer ikke lenge før det durer i radaren. God dag. Du har nok kjørt en del for fort. Hva skal du plage meg med det for nå? Altså, når jeg er ute og kjører og koser meg? Jeg vet jo ikke at det leker unger alt med veien. Unger ved veien? Ja, men de skal jo leke der det er lekeplasser, de. Se der. Jeg må vel ikke betale noen bot? Jeg har ikke kjørt på noen. Så fort som du kjørte nå, så har du aldri klart å stoppe hvis ungene har sprunget ut i veien. Jeg må nok gi deg bot, og nå skal vi se, det kostet 1000 kroner kostet det. 1000 kroner? Du, hør her, vet du, jeg er sykebilsjåfør i nabobyen, og jeg er vant til å kjøre litt for fort, vet du. Og nå hadde det seg sånn at jeg krasjet den gamle sykebilen min. Så bremsene forsvant, og så kjørte jeg rett i en vegg. Og hvis du skal ha 1000 kroner av meg nå, vet du, så får jeg ikke råd til noen ny sykebil. Det var litt rart det her, for at han Pelle og jeg, vi holdt på å samle inn penger til ny sykebil i nabobyen. Og Sally er nemlig der og vikarierer, og nå skal det komme en ny sykebil dit. Mener du det er sykebil til meg, altså? Ja, det er faktisk. Ja, men vet du, da skal du ikke få 1000 kroner, da skal du få 2000. God tur videre. Takk skal du ha. Ha det bra. Ha det bra. Den neste timen strømmer pengene inn. Radaren står bakom hus og fjøs. Ikke si at du er nervøs. Kjem du fort, så får jeg kanskje frysninger i lakken. Sett din lit til ditt lykketroll, for her skal det bli stor kontroll. Kanskje vil det lønne seg å ta deg sjøl i nakken. Der kjem en som kjører
kanskje var du en av dem som bare slapp med skrekken. Der kjem en som kjører over 80, ser du han med bilen full av småtti. Tut og kjør og hold på hatten din, kanskje står jeg der rundt neste sving. Hjula kvin og spinn i grusen, og bota svir til mange tusen. Alle små og store bilsjåfører, radarapparatet kan si plingelingeling. Radarapparatet kan si plingelingeling. Ja, der kjem en som kjører over 80, ser du han med bilen full av småtti. Tut og kjør og hold på hatten din, kanskje står jeg der rundt neste sving. Hjula kvin og spinn i grusen, og bota svir til mange tusen. Alle små og store bilsjåfører, radarapparatet kan si plingelingeling. Radarapparatet kan si plingelingeling. Radarapparatet kan si plingelingeling. Han der er verdt minst 2000 kroner. Du har kjørt alt for fort, og jeg må gi deg en bot som går til ny sykebil i nabobyen. 2000 kroner koster det. Costa Bravo? Ja. Costa del Sol? Ja, det er fin sol. Rikard, nå har du dummet deg ut. Hva skal jeg gjøre? Jeg skjønner jo ikke hva hun sier. Senor, quanto costa? Quanto costa, senor? Det ser du. Jeg skal bare la henne kjøre videre, for hun kan jo ikke snakke norsk. Men er du blitt steine tullet? Og hun skal betale 2000 kroner. Det er nok til 4 nye dekk på sykebilen. Bruk fingerspråket, Rikard. 1, 2, 3, 4, 2000 kroner. 2. 2000. Akkurat. Takka bukka, sykebiler. Forstod du hva hun sa? Ja, det klapet gjorde det. Så, den... Rikard. Vi må kjøre etter ham. Kom. Fremfor seg på veien kan han Pelle se den hvite bilen som raser av gårde. Nå gjør han Pelle seg ordentlig sint, og da får han kjempekrefter. Stemplene hans hopper opp og ned. Drivhjulene går fortere og fortere rundt, og blålysene triller rundt like fort som en karusell. Og før han Rikard aner det, så hadde de nådd igjen den hvite bilen. God dag. Dette er en trafikkontroll, og du har kjørt alt for fort. Kan jeg få se førerkortet ditt? Takk. Plutselig hører han Pelle noe på politiradioen. Viktig melding. En mann har rana banken i byen for masse penger. Ranen forsvant utover landeveien i en hvit bil i stor fart. Du vil ha behatt reservekjul. Mille, det er ranarbilen som vi har stoppet. Jeg må få han Rikard hit. Ja, det blir nok en bot. Bare vent litt, jeg skal hente noe å skrive med. Heldigvis at det bare var en trafikkontroll. Hva det er, Pelle? Rikard, det har vært kjemperan i byen, og raneren kjører i en hvit bil. Det er sikkert han som vi har stoppet. Du må arrestere han. Han har sikkert nok penger til sykebil. Men tør vi det? Ja. Enn om jeg må slåss? Du vet, jeg liker ikke å slåss. Ja, du er vel ikke noe pyse, Rikard. Du må ikke noe pyse. Du må vel klare han eller ikke raneren. Ja, jeg har jo ganske store muskler. Ja, det kan du se. Kom bare bort og gi han bot. Og mens så kjører jeg bort, og så stiller jeg meg fremfor han så han ikke stikker av. Så.
Du er arrestert. Nei. Sånn. Og jeg som trodde det var en vanlig trafikkontroll. Se hva masse penger. Men du glitrende skrikeriltrekk og så masse penger. Vi har oppklart ranet. Ja. Hva du tror banksjefen sier når han får alle disse pengene tilbake? Tror du ikke han blir glad? Du, kanskje han gir oss litt til innsamlingsaksjonen vår, hva? Du, skynd deg, tell pengene med en gang, tell. Nei, Pelle, vi skal skynde oss tilbake til byen. Kommer du deg ikke løs? Skal jeg hjelpe deg? Sånn, tar vi det bare den, på den siden der. Sånn. Og så, skal du se. Sånn. Der. Nei! Nei, kom tilbake. Jeg vil ikke fengsel. Jo da. Vi må kjøre i fengselet. Der er godt å være. Sånn. Og sånn. Hvis du nå kommer deg løs, så skal du få alle pengene med deg. På vei inn til byen så må de stoppe og ta med seg radaren som ble stående igjen når de kjørte etter raneren. Og når han Rikard lastet inn radaren i bagasjerommet fremme i Pelle, så blir bilen så fremtung at bakhjulene nesten letta ifra veien. Du er froste for gasser at du bakstusen holdt på å fære til himmels. Hvorfor er det bare han Pelle og han Rikard som har så flaks at de fanger tyver? Ja, det er urettferdig, det. Dere er bare misunnelige. Han Pelle og Rikard, de er nemlig stilige. Si til han fotografen at han må skrive i avisen sin at vi håper at noen av pengene går til en ny sykebil. Du har vel kanskje sett en politibil og møtt konstabelen i sin uniform. Men ingen bil er som lille Pelle. Han liker fart og ula som en storm. Sjåføren hans heter onkel Rikard og har en bil som er i kjempeform. Hans navn det er Pelle og kjører på vei og gate. Han er svart og litt hvit og 3 meter lang. Men det rare med han er at han kan prate. Han kan tenke og flir og tralle en sang. La la la.